I Outlook har nå kommet en mulighet for raskt å kunne gjenåpne elementer fra forrige økt. Så ting man hadde åpent da man lukka igjen Outlook sist. I tilfellet her så har jeg noen e-poster, to e-poster og en møteinnkalling som er åpne vinduer i Outlook. Dersom jeg her nå lukker igjen Outlook-programmet, så lukkes jo også da de to e-postene og møteinnkallingen som var åpen. Når jeg nå starter Outlook på nytt, så får jeg da spørsmål om jeg ønsker å gjenåpne de elementene. Velger jeg ja på spørsmålet, så åpnes da de to e-postene og møteinnkallingen. Nå er de samme elementene åpna på nytt igjen. Dersom man ikke ønsker å ha eller få det spørsmålet, man enten alltid ønsker å åpne elementer fra forrige økt, eller at man aldri gjør det, så kan den innstillingen her justeres. Det finner fra Fil, Alternativer på venstre side. På Generelt, litt ned her, ligger under Oppstartsalternativer. Når Outlook åpner, ønsker jeg å bli spurt om jeg ønsker å gjenopprette. Kan sette den til Aldri å gjenopprette, eller Alltid gjenopprette.